men ikke sånn dritstor fart. Det sånn der... Hei! Ut her! Men ikke sånn kjempefart, altså. Du må bremse litt før du åpner. Nei, ja. Det var noe kraft. Nei, bare brems, Christian. Ikke sånn kjempefart. Nei. Woo! Den tror jeg det er kult på veien. Er det din som sveier?